Jeg har en fetter som heter Mika Fjodorovich Ilriev. En dag på asylmottaket Mika skrev søknadsbrev. Mika Ilriev satt og skrev på ei lita tavle, tavla sprakk. Mika skvatt opp i pappas flosshatt. Tavla sprakk, Mika skvatt opp i pappas flosshatt. Er det et budskap dere prøver å nå ut til folk med, egentlig? Eller vil dere bare spre musikken til Trondheim? Sånn her sier jeg det. Min tolkning, så får du komme din tolkning. Vi har ikke noe budskap. Vi bare setter ut masse tanker, masse muligheter, så får folk ta sitt eget budskap, liksom, ja. Når jeg skulle inn hit, så sier damen til meg, Igor, kunne du tatt på deg en finere jakke da, før du skal ut på scenen og åpne en festival? Og snakker for en 300 stykker da, og så kikker jeg på meg, for det er sånn jeg går til daglig, sier jeg. Tenker jeg, altså, det her er en gammel jakke, det er en sliten jakke, det er en skitten jakke, og vi skal ut og representere verden, og verden er et skitten sted, verden er et gammelt sted, verden er et billig sted. Hva er forventningene til årets festival? Jo, altså forventningene for oss er ganske enkelt. Vi må ha 140 000, det er sjefen sagt, i billettinntekter. Nei, ikke så nøye. Jeg passer nøye. Ja, men siden pengene, det er veldig viktig, altså... Jeg må si det her, vi er proff, vi kan komme med sånn... Han er liksom full av, jo da det går bra, jo da det går bra, liksom, så... Kommer han, ja alt går bra, jo, jeg slapper, liksom, det er alt... Han, alt går i slapper, så alt er liksom halvveis gjort. Nei, det er veldig useriøst. Han avtaler en frist klokka ett, og så... Leverer han 3 dager senere, etter han sånn uferdig og sitter, ja, så skal han få meg med, og sitter han med meg klokka 4 på natta, og så skal jeg sitte med henne, og så skal vi... Skal jeg hjelpe henne å lage design og sånt? Sandra! Sandra! Da var det vi! Hva faen har han gjort for noe med? Han har aldri kontroll på mer ungene sine. Du kan snur... De stikker av, og Igor står her og er bare opptatt av å spille gitar, og lage film, og barnevernet skal være her. En dag så dro han Mika, og han kom aldri tilbake. Mika fikk avslag på søknad med en pepperkake som ingen ville ha.